Den är väldigt kul. Så, okej. Okay. Det här kommer att höras lite rart ut, men jag bara säger det. Ja, nu måste jag. Nu vill jag lyfta på bästa sidan på kamera. Okay. Har du drömt något? Så, nej. För för utom till dig så var det sån jag var lite sån, nej, jag gutter. Okay, jag skjønner hvordan det går. Ja, og venninnen min, jeg kom på det etterpå. En av mine VI-jenter. Og vi snakket om hvor perfekt det ble vat det var og sånn da. Ja. Så vi bare, ja, kanskje når liksom, du drar til LA, så kanskje du møter henne. Seriøst, så var det i chatten? Nei, vi snakket om det liksom. Så mange ganger, og vi sa det til alle de andre, og bare, ja, nå har vi sett at Tina heller skal prøve seg om vat. Hvis nå skal vi til LA og møte henne og sånne ting. Og vi kunne ha så mye med det. Og så bare... Og så bare møtte vi henne i går. What the heck, det er skikkelig rart. Okay. Det er men, rart. Ja. Men det som er grunnen til at jeg er litt rart nå. Jeg kommer ut i stuen. Og så sier Silja hva du sa. Jo, du sa, nå har jeg noe info til deg som du kommer til å falle i bakken av eller noe. Ja. Og det gjorde du. Tydeligvis da. For vi var et annet sted etter det hvor vi var med og møtte Demi. Mm. Og tydelig var det en sånn exclusive place eller noe. Det er ikke alle som får... Nei. Gå inn der. Ja. Ja, vi var veldig heldige med den. Og så begynte folk å si, ja, det er et av Justin Bieber's favorittsteder å henge og sånn. Mm. Og da sier vi selvfølgelig folk sier meg sånn, hva om han kommer inn og alt det der. Og så begynte nå Silje at han kom dit etter vi dro. Ja. Han var helt alene. Han hadde ikke hatt med seg noen vakter eller ting. Han var mest sannsynlig, tror jeg var det. Og det var skikkelig rart, for vi så det også på Instagram at han var i California, fordi det var noen som tagget meg, fordi de vet at jeg pleide å være, eller jeg var fortsatt fan av han liksom, men jeg var jo, før var jeg gal. Før var du gal? Ikke nå. Nei. Holder bare på å falle i bakken når hun sier at han kommer ned til den. Ok, men det er bortsett, men vet du hva? Jeg tror det er en eller annen i dette universet som har en plan om at han og jeg ikke skal møtes. Har du sett før? Ja, blant annet bare i Norge. Mm. Vi har gjort alt for at jeg ikke skal det. Vannkonserten. Ja, det er ikke tull. Altså, ok, først var det liksom den, ja, konserten, første konserten vi hadde i Norge. Og da kom jeg ikke inn, og det var liksom, det var så rart, for vi pleide, jeg husker det var skikkelig sånn rare ting, fordi vi hadde egentlig sånn type skolelag, men så hadde jeg en annen, og da var det vanskeligere for meg å møte han, og så var jeg også dagen før ute for å telle han, så kom han en time etter jeg dro. Yes. Og alt mulig rart, og så, gangen etter, så klarer vi å søre meg, snike meg, oss inn på konserten. Den intimkonserten, ja. Så går han av scenen etter en time, nei, etter en sang. Nå så er LA, og så kommer han en time. Vet du hva? Jeg føler at noen prøver å tulle med meg her. Da, jeg tar dette som en... til, ja, jeg tar dette som en utfordring. Jeg skal si, vi er i samme by i hvert fall. Ja. Vi har nærmet oss. Ja. Gud, bare som jeg sagt, jeg hadde ikke spurt om han om bilde og sett, ikke at det hadde vært lov der og sett, men det hadde bare vært lovende. Nei, men det hadde vært gøy å bare se han, og bare, åja, han er... Der jeg har sett han. Ja, det har vært. Og det som er crazy med disse to personene, at det er liksom ikke bare to kjendiser, det er liksom to av mine idoler, så det er sånn... Hjertet mitt. Jeg tror jeg må få i meg litt mat, jeg. Jeg tror du må, ja. Jeg tror jeg må få i meg litt blodsukker nå, fordi jeg tror jeg er dårligere til bakken snart. Nå spiser vi frokost igjen. Kom, kom. Ja, så vi har prøvd å liksom get over the fact at alt det kjendisgrenn som har skjedd i løpet av de siste 24 timene da. Noe vi ikke klarer å get over. Ikke litt en gang. Nope. Så herregud, dette er helt crazy. Og så filmer vi mer senere. Så nå har vi fått isnappen vår. Anbefaler ice latte with caramel. Yes. Den er så god. Og nå skal vi... Hva er sånn? Hjelp! The other night, saw you glance your everlasting light. Just getting our nails done. Casually. I don't even want to know your name. I just wanna keep you to myself. Stay with me or leave me be. I want you all to strange delight.
not safe at all. But it stays. Okay. Silja. This one. Or this one. Do you? Oh my god. Walk the walk, talk the talk. Shining bright, a never-ending space. I don't even want to know your name. I just wanna keep you to myself. Stay with me or leave me be. I want you all to Bye bye. Hvordan har du det egentlig? Jeg har det veldig bra. Ja, jeg ser det. Ja, jeg smiler hele tiden. Ja, du stråler. Å, takk. Man ser, det blir så glad i hjertet mitt når jeg ser at du har det bra. Og du kler byen veldig bra, som jeg sa. Åh, slutt da! Byen kler deg. Det er som jeg skrev til deg, sånn der... Det er mitt nye favorittkompliment. Kompliment, ja. Love you, og jeg savner deg masse. Det jo. Ha det. Ha det! Det er så ryddig i bakgrunnen i dette vloggklippet, altså. Jeg tror jeg må rydde litt. My given disaster, speed away from the holy mind. Okay, så vi ble nettopp plassert i West Hollywood og prøver å finne en kafé, for vi skal møte Cornelia. Og litt grann. Så se her, vi liksom der. Norwegians in LA. Oh, ah, my god. På Melrose Avenue, og vi hadde en koselig lunsj med Cornelia. Og yes, så møtte jeg en student fra Norge og sånn, så det var veldig gøy. Ja. Ha meg takeaway-boksen. Og vi har tatt masse bilder, så nå skal vi gå videre. Altså, vi var egentlig bare i Melrose Avenue, så var jeg sånn, ok, la oss bare gå her, selv om jeg egentlig hadde planer om å dra til Hollywood. Ja. Det er så fint her. Det er kjempefint her, og jeg kjenner meg igjen. Keep on driving and driving along the road tonight. As my head don't feel much back between. Ooh, love it. Det er veldig kul. Du må komme inn i bildet da, for man ser det jo. Ja, men det går bra. Jeg digger den. Ok. Den var jo kul. Den er kjempekul. Den er ganske stor, den her. Den er jo baggy fortsatt. Loppa! Oi, nei. Å, nei! Skal du pynte ut nå? Det er veldig kul. Nei, $5. Åja, 6 for oss. Seriøs? Ok, 6, ja. Du, vi burde komme tilbake hit når vi har tatt masse... Ja, en av de siste dagene. If I'm gone by now on my way.
for 30 dollar. Det ble 252 kroner, seriøst. Det var så fint. Oh my god. Ja, men det var så rart fordi den, jeg tror akkurat samme kjole hang på den stativet. Ok, jeg brukte det prøverommet. Jeg var på den butikken for et år siden og fant en kjole på salg inne på Guess. Og det ble liksom to av de mest sette bildene på Instagram. Er liksom med den kjolen og liksom mest engasjement på de liksom bildene. Og så nå gikk jeg der og fant en til liksom en ny kjole et år senere. Skikkelig rart. Okay, it's so weird. Så vi kjøpte nettopp en minnepenn og for jobben, fordi jeg hadde ikke mer plass på PC-en, så jeg måtte overføre litt. Ja, det var sånn 64 GB greie, så da slapp jeg kjøpe en hel sånn hard drive, så det var greit, og det var salg og jobb. Nå venter vi på en lyft. Vi har begynt å ta lyft i stedet for Uber her. Og så kjøpte jeg en bullet journal. Og til dere som er notebook organization lovers, som elsker sånne ting og ser på sånne videoer på YouTube relatert til det, så har dere sikkert hørt om bullet journaling, og jeg har hatt så lyst på en bullet journal som jeg har lett etter. Det er sånn bullet journal merke som er veldig, veldig sånn kjent i for bullet journal community. Det er liksom en stor greie. Og nå skal vi hjem og jobbe før en lang hike i morgen. Ses, bye!